Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Skal vi se da, om bilen min starter i dag. Det gjorde den. Ja, startet litt flying start i dag. I dag skal vi bort til en Kevin. Og så skal vi stå og få med oss han, for i dag har han akkurat kommet hjem. Jaha, ja. Her er det traktor ute hos meg, at. Gutt, jeg har låst døra. Jeg må reise herifra. Dette der er bare, jeg vil ikke se den traktoren der. Uff. Ja, Akbar har kommet hjem. Vi skal opp til han, og der skal vi høre med hvordan det var på den plassen han reiste seg og så på. Vi hukset alle det. Jeg fortalte da at jeg fikk en tekstmelding til han, så han reiste av gårde og tittet. Så det er trivelig. Og hvis at han likte plassen og slik, så skal vi ta oss og få rest i lag med han bort, og så skal vi ta en titt. Men i dag så blir hovedsaklig det blir å gjøre klart til at det kan komme en taksmann og taksere det jeg eier. Og det burde jo Kevin få til med, fordi fordelsaktig at vi får kanskje en liten slekt der i snittpris på hvor vi kan forvente oss tilbake, sånn at vi vet at vi faktisk kan kjøpe den andre gården uten å måtte sette oss i eventuelt gjøll og slike ting da. Det er glatt etter veggen i dag. Men det regner med at det går bra. Jeg har jo en relativt stor verdi, og det har jo Kevin med. Og hvis vi skal begynne samdrift nå, så da er det jo, da må vi jo betale halvparten kor da. Så jeg regner nok med at det skal gå bra. Han var ned på kafeterien, så vi skal reise ned dit. Nå ser vi jo dit uansett, så da er det ikke så langt datt. Så her, ja. Han driver og brøyter da. Sånn en forferdelig bensinstasjon. Det er ingen som brøyter der. Jeg tror ikke hun kan ha sagt at det skal være brøyta inn dit i det hele taket. Sånn. Så er det jo bare nybrøyt og fint. Det er topp. Det ser jeg ladene til den der andre apen med. Vi må se da. Er det parkering til meg i dag da? Ja, det er det. Vi må se her. Nei, men i alle land. Sånn. Vi må kjøre. Her. Her var det trøngt. Han hadde ikke tenkt på at jeg skulle stå her. Sånn. Tomme lys. Skal vi se her. Sånn. Ja, ja. Det gikk ganske rett lille. Wow! Ja, så. Hello. Dagen. Hebe. Ja, så har du vært nede og etter frokost? Ja, det har jeg. Og hvordan har det stått på plakaten i dag? Røbbesuppe. Det er fint da. Røbbesuppe? Jaha. Du et så mye rart. Ja, jeg gjør det, faktisk. Og så setter du deg på den plassen da, som det var mest snø på. Ja, og han har jo fått møka her. Ja, tydeligvis. Ja. Ja, er du klar for å reise opp til Nakbar og høre hva han mener om der han var besøkt, eller? Ja, jeg er klar, hei. Skal bare gå ned på stol. Ja. Har du betalt for det? Jeg er klar. Ja, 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 ja. Hei, nå er det Jordan. Sprang inn med sjekken i stolte på si regninga. Sjekk her hvor trøngt det var, alt du sa. Oi, jeg har ikke slått bort til bilen min. Ja, nei da. Skal ikke råde. La det første, da. Ja, bare rygg ut først, ja. Ikke med sveiver inne i den. Sånn. Ja, ellers i dag? Det er kaldt. Ja, det er ikke så kaldt nå da. 1 minus. Det var alt for kaldt. Det skulle vært 25 pluss hver dag. Åja. Minst. Virkelig glad i sommertemperatur, du. Det er til og med is på sjøen. Det er det rart man fryser. Kevin, sånn nå. Nei. Nei. Nå skal vi prøve nå. Å, herregud. Åh, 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 åh,
Går det an til å ha litt moro, da? Å nei. Ser du det? Ja, ja, ja. Nei, nei, nei. Nei da, dette her skal gå bra. Sånn. Åh, hvem andre et ord, ass. Du verden. Da er moro, da. Faen meg. Litt moro man hadde på isen. Jeg hadde hoppet på at du med kom ut på deg. Bil. Nei, det tør jeg ikke. Nei, jeg kan. Herregud. Den bilen din, den bråker. Jeg vet den bråker. Jeg hører det veldig godt hver dag. Ja. Skal handle mat, så hører den bare ny inn i byen der. Hvis du skal, hvis det blir slik at man fløkt, så du skal investere i en ny bil, eller? Å ja, absolutt. Jeg prøver noe nytt igjen. Det vil jeg jo. Så jeg har drevet å sette på kassebil denne gangen, dere. På kassebil, faktisk? Ja. Det er fint med pick-up, altså ikke misforstå meg, men det hadde vært fint med en bil som hadde vært tett varerom på. Å ja. Det hadde vært egentlig veldig gangalt, som jeg får se på i snubler av. Jeg har sett litt på Fiat, det faktisk. Åh. Synes det var en veldig fin bil. Skal ikke si hvordan bil jeg har sett på enda, jeg skal vente og se. Er du dream? Nei, det der var for noe. Jeg fikk jo verdens verste legg da, i historien av legger. Ja, såpass. Herregud. Ja. Ja. Jeg liker egentlig ikke å gjøre dette her, men jeg informerer Dikkan Sjåraten meg en gang. Season Mod, som vi spiller med nå, har et problem online. Så når snøen kommer, snøen går og slekker ting, så ser Dikkan at vi får et lite problem, og det er da at vi får fryktelig lag. Da jeg prøver å fikse opp i det, men da jeg er litt usikker på hvordan jeg skal få det til, tror jeg. Så vi beklager på det sterkeste at det blir noe å legge noe på vår parten. Så det var bare det jeg ville si. Hva er han igjen da? Der, vet du. Han er ute, han. Vi ser han. Han driver og brøyter. Så tisser han snøvene, da. Oi, oi, oi. Way, Kevin! Må ikke drive på å bremse så fælt. Det bremser jeg ikke, slapp av gassen. Ah, ja. Det er to forskjellige ting, det, vet du. Sånn, nå står vi i hvert fall ikke i veggen for snøbrøyting, ass. Nei, eller du gjør det. Jeg står vel ikke i veggen for snøbrøyting. Jo, det er en stripe snø bak til. Ah, ja. Nå kommer du til å si ifra. Han tar den etterpå. Han er ikke så... Du vil ha det til, da, vet du. Så der, ja. Spruter den jo sne. Haha! Det var ikke noe mye. Du flate. Ja, jeg skal ikke si hva jeg hadde merket til å si. Nei. Nå får vi ikke ferdig her nå. Litt av en velkomst. Ja. Apeloff kaller han slik. Haha. Fy flat. Nei, men herregud da. Her er han. Der var du, ja. Stod og gjemte deg, du vel? Ja, jeg var redd. Jeg også. God dag. Morgen! Morgen! Du, har du fått noe like, spesiell opplegg at du må sprute ned bilen min, eller? Ja, morsomt, da. Jeg skal vise det morsomt, det. Ja, du er i gang at dette, du var ute på tur. Ja, ikke noe latsabber, vet du. Jobber jeg, vet du. Det er bra, det. Vi har gått litt slik over på at vi begynner smått å tenke på eventuelt å flytte med, men vi tenkte vi ville høre med det først, da. Skal vi gå inn, eller? God tur! Skal vi gå inn? Ja, vi får gå inn. God tur, sa jeg. Ja. Ja. Likte du det borti der? Nei. Ja. Det! Nei, men det. I alle land. Er du kranglefant i dag? Kan du komme inn, eller? Ja, da får du prate til han der apen selv. Ja, kaffe. Kaffe, ja. Der er den. Takk, takk. Du får ikke fløyte din, du har Kevin, du sikkert tåler svart kaffe. Ja, det er brasiliansk kaffe, dette er kjøpt som en grøv. Å, såpass, ja. Ja, ja. Prøve å sette skjeia inn, så ser den at den står til seg selv. Ja, ja. Ja, det er det masse som gjør. Men slik seriøst da, hva var du mente om plassen da? Det var sikkert greit.
Ja. Det er bra. Men skal jeg boke... Eller som vanlig, har ikke du noe med? Ja, men skal jeg i vegen stasjon med også, men i dag så tenkte vi da at vi skal, i hvert fall jeg da, skal klare å gjøre mye for noe takst, for jeg vil i hvert fall først vite hvor gården min er verdt da. Ja, jeg har fått takt på grua da, men ikke ja. Det andre. Så det blir gjort i dag, men jeg tenkte som sagt at vi ville høre med deg da, om du, men jeg synes det så ut å være en bra plass, du stakk jo ganske fort da, går det så. Nei, ja. Bråbestemt som vanlig, hva du driver med Kevin? Akkurat den nye spottetaket. Åh. Både stua og kjøkken der. Hva sa du? Har du oppgradert? Ja, alltid. Ja, men det er bra. Det er regel ikke akkurat ned på taksen heller, det er å oppgradere litt. Ja. Hytta er ikke dårlig, da. Nei. Veldig bra. Men... Da må vi jo egentlig i dag nyste opp litt ting da, for vi må jo ta noen takst, og det er vel kanskje greit at vi rydder, og det ser litt ordentlig ut når vi først skal ha folk til å komme og se på ting. Ja, du har det rotet til å ha en annen, det var jo ikke noe... Det er ikke akkurat noe skjønnhetsflekk det er oppe i gruveiland da. Ja, men du roter der og han. Og det er heller ikke noe etter det sist vi kjører det nede på sagbruket. Nei, nå må du slutte. Så vi kan jo ta litt felles i dag, rydde ordentlig litt, og så... Skrelte døra i kjære grev! Nå må de ikke gå en og en gjennom den døra. Flate. Sånn. Men da skal vi ut og ture, og så får vi se hvordan dette her blir da. Flat. Bilen min! Kjemmer vi lettvint ut at det er noe av? Helt sikkert. Jeg skal ut og si da at det burde jeg. Wey! Som en Kevin! Herregud. Så er du. Nada, problem. Og så begynner annet da. Snøfres Jonas. Det er greit da. Hæ? Kjører jeg fra deg nå, vet du, for du får ikke frese like fort som jeg kjører. Jeg tenkte jeg skulle ta bort tøvnen da. Ja. Hvor skal du? Nei, nå skal vi opp i gruva først da, og så får vi bare rydde ordentlig litt, og det står noe utstyr litt histen og pisten og setter på plass, og så får vi stoppe innom gruva, og så må jeg ta litt ned hos meg selv. Jeg vet ikke hvor mye du har ryddet, Kevin. Her, ja. Jeg har minimalt med ting da. Ja. Men her var det jo veldig mye rot, så jeg kan begynne her, jeg tror. Ja, det var det jeg tenkte. Sette under litt utstyr, kjøre ned gravemaskinen, så den kan bli sett på ordentlig, og ja. Satte hengeren min der oppe, på plassen min, ja. Noen gjør det, ja. Så da lastebilen, det var vel du som kjørte sist, da, Kevin? Ja, det er sagt masse. Brøyte her nå. Det var oss når du var borte. Å, her. Kan dere gjøre noe ordentlig? Det ble mye brøyting på to, vet du, når man skulle brøyte hele runda rundt. Vi må se her, da. Hjullastere, ja. Og så er det Tatran. Dette er gulig. Kladd med stein midt i veien. Kladd med stein? Ja. Det er den da. Det er grøft alt det her nå. Ikke noe sand i bakken her, nei. Nei, jeg vet det. Det er en god vinter. Mykje snø. Så må vi få rekke opp i et der hengestyre med en av Tatran med da. Skal bare ta med min av der maskintralla, ikke? Ser det. Om ikke ta med meg, så i hvert fall rydde på den. Han står så forferdelig snart. Svingte feil og ikke holdt hånda. Åh! Au! Hvorfor var det da? Sånn. Vil dette her enda bra, eller vil det enda dårlig? Bakover! Lenger! Lenger! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Stopp! Det var helt innått! Herlig! Sånn! Så der, det var perfekt parkering det, Kevin. Hvor er... Der er den, ja. Så man må kjøre ned resten til seg jordlaster av meg, da. Slik at det står fint ten under taks på alt. Ja, ja, det er mer oppe her også. Gravemaskinen står oppe her, da. Ja, skal ta belte med den ned. Det er for sent satt meg inn akkurat. Skal bare dra i strippet, så... Ja, ja.
Jeg ser dette. Det var en sykkel bak meg, faktisk. Oppa her, så sykler her nå. Det er ingen som sykler her. Jo, det står noen sykkel her. Tror du har... Det ser veldig feil i dag. Vil du se stykken, kanskje? Klød. Ta med min inn der henger ned. Det er på onkel sin bil. Jaha? Fy flata han onkelen ditt kjett opp i sinna. Jeg fikk ikke med meg den traktorhengeren bak på denne her. Fornappbar ta han etterpå han. Snek deg ned bakken her på stålbeltet da, du Kevin. Det gikk ekstremt sakte, faktisk. Du sklei ikke, jeg går det. Nei, men da brøt også. Død! Da har vi han. Du er så sakte kjørende, altså. Ja, jeg vet det. Nei. Kevin! Åh, du gæren. Vent! Ikke stopp der da, Thor! Nei! Svingte jeg feil der. Team! Jeg har kjørt i revers igjen når jeg svinger til høyre og svinger til venstre. Hjelp! Ja, jeg sa ikke hva belten er i. Jeg henger... Den røde jeg oppe på der vi pleide å ha matjord i, vet du. En gulljord i, holdt jeg på å si. Så der, ja. Skal jeg hente den siste hjullasteren. Hvor er det du, Per? Det står en traktorhenger og en lastebilhenger oppe her også. LP-ros. Men hvor har vi egentlig gjort den siste? Ah, den står vel nede i... Nei, hvor den står den da? Ingen vei. Den siste hjullasteren. Hva er hjullasteren? Jeg vet ikke. Kanskje den står bak her? Jeg driver meg nå. Nei. Nei, men ser du til den siste Liber hjullasteren? Jeg kan ta oss og kjøre den. Er det rot? Nei, jeg ser skuffa etter den, så jeg tror jeg vet ikke om jeg har brukt den sist. Men jeg skal ta oss og kjøre igjen, så skal jeg se. Jeg tror kanskje han står nede på sagbruket. Ja, det var vel... Sånn... I'm on my way. Men det som står nede der, kan vi jo bare rygge og kjøre under tak nede der, da. Så vi slipper å drive og kjøre så veldig mye hatt og frem. Jeg vet ikke, er det noen som hukser hvordan det er borte på fellesplassen vår, så er det slik bortimot bra der, eller skal vi ha rydda litt der også? Ja, hvordan ser du? Rydda ikke vi for en uke siden der borte? Ja, du kan jo, du som kjører Lada, kan jo bare ta en liten tur og så det sjekker da. Ja, jeg kan det. Jeg kan det, ja. Jeg skal sjekke, jeg vet du. Gjør det. Se her, ja. Her er vi parkert, vet du. Fy flate. Ja da, han står her. Og hvem var det som brukte den siste? Jo, det var Kevin. Ja da? Den hjullasteren. Siste gang du bar jo material, men jeg holdt på å si timmermenn, vet du. Åh. Sånn. Ikke veien din, da. Her er det litt å rydde opp i, da. For her er det jo noen maskineri på denne her og der. Sånn, da er det bort på fellestomta. Weh! That's good. Good. Kan jeg komme ned her? Ja da, du kan bare gjøre det. Det er nok å plukke i her. Det er gravemaskiner som står litt på tverret her og der. Og så er det lastbærer og høgstmaskiner og ja. Det er litt artig å kjøre gravmaskinen med stålbelter på snø. Legger du på for mye på svingen her, så sklir den godt. Har du enda ikke fjernet den jondelen du vraket? Nei. Det har jeg ikke gjort. Det er planlagt at den blir tatt, så jeg vet ikke, det kan enda jeg får taken i dag da.
Eller så blir det før en fær via, hvis det blir til slik at man flytter noe, så teken jo før i åtta. Bra. Så har vi den her. Kan vi ta ryggen her. Sånn. Der hørte jeg det kom en traktor som er ganske relativt grov i målet. Men da er det den beste traktoren jeg har hatt på mange år. Ja. Veldig fin med, da. Jeg har kanskje litt laget på det, da. Oi, stor sin bil. Det? Hva? Ikke noe tull med bilen til Thor nå. Vi har jagget med farta gjennom en del utstyr i det siste, altså. Ja, men... Ja. Åh, sto nesten fast det. Der. Tell i hendlerne her, også. Så her hadde vi tydeligvis mye utstyr. Oi. Vet du hva som har skjedd med den hjullasteren etter du parkerte den, eller Kevin? Nå har han slått og vaket token sin natt, vet du. Der! Nå er jeg i bilen. Jeg hørte det var noe ut av vinduet her. Ja. Vet du hva som har skjedd med den hjullasteren etter du parkerte, eller? Nei, du hadde parkert der planke med en materialpakke uten våres kjem. Ja, det vet jeg at jeg gjorde. De har bare stablet inn i plankehauger, disse arbeidere våre. Fy flate for noe folk. Han så ganske oppgitt ut, han svensken, når han så jeg komme og flytte den. Ja, ja. Sånn. Du er den for en utstyrsler. Oi, også så mye sagflis. Kjører du til Noel? Nei, jeg fikk lag. Aha. Hvordan var det borte på fellesplassen, forresten? Det var faktisk helt splettfritt. Nice. Aldri vært så fint her noen gang, tror jeg. Ja, men det er bra. Jeg tenkte på det, dette du sa, at vi var borte der og rydda. Når jeg ikke hadde tenkt mye om, så hadde du jo rett. For vi tok jo en dag der vi vasket og gjorde vinterklart med. Jeg vet, alt er inne i skur og alt er veldig fint her. Ja. Og det har jo faktisk ikke vært... Det har vært noe på livet bort på det rettet, altså. Nei, det har ikke det. Sånn. Starter denne her i dag, da. Nå! Det er ikke mer en flekk akkurat, det. Åh, for en kant. Ja, det kan du si. Jeg ser her, ja. Det var det mye rart. Jeg sto nesten fast med den der rabba-saken. Rabba-dabba-du, så jeg kaller den. Det er ikke noe mer borti her nå? Nei, nå er det tomt. Vi må se her. Men den tømmer kloa og krama, skal vi se. Og lagt den ordentlig ned. Om man skal sette den av tømmervognen, den er bare ute der, eller? Ja. Det er jo ikke akkurat farlig, da, å lete av tømmerklo stå ute i likte der og vind. Holdt det på å si tømmerhengen. Sånn. Passer det, så ikke sveiver borti den etter digre skjæret der. Den der, da. Der, ja. Hva skal vi si at du har tenkt det? Der! Se her, da. Der burde du jo være innenfor, da. Med lett å kunne ha takser, når det meste parten står under tak. Ja, gode snødekk har de. Oi, se på katten, da. Jeg vet det. Voldsomt, og den har vært nedsnøgget. Hallo! Hallo!
Så der, ja. Akbar teker fin brøyterunde. Det er bra. Ja, ja. Ja, så ja. Her skal jeg flytte av bilen min. Da må jeg til meg selv, da. Rydde litt. Jeg skal kjøre unna, hvis ikke han kjører snøen over hele meg. Kan du ikke gjøre det, da? Sånn. Jeg skulle bort til deg og rydde, var det det du sa? Ja. Ja, jeg ferder i vegen ned til meg, så får du ikke bare komme etter når du ikke har tid og stunde og vil. Så skal jeg begynne nede hos meg og få tatt litt av ting, ja. Det er jo ikke slik totalt Texas nede hos meg i land, da. Å, jo da. Nei da. Det er helt innenfor. Det er noe, et par hengere, og så er det en snøfres. Det er vel det verste, og så må jeg kjøre til litt powerfood hos dyra, og få inn den hengeren, dyretransporthengeren. Og etter det så er det faktisk helt innenfor. Jeg må hjem, og så må jeg ringe etter mannen for å hente hønene mine, tenkte jeg. Flat, altså. Jeg får solgt dem. Ja. Den der Dø, Kevin! Ja? Så kan du ta når du kommer bort til deg selv, så det første du kan gjøre, det er å parke og stoppe bilen din. Så kan du sette deg i traktoren din, og så kan du komme hit, og så kan du hente den snøfresen din. Ja, nei, det tar vi til slutt. Kevin! Tar! Jeg skal ha ryddet her, så vennligst fjern den der slags saken din. Ja da, jeg kommer noen tida inne. Du? Jeg får ta oss og kjøre ned at den der hengeren at leker da, som lånte på han... surpappa her, inkludert den der maskinen. Kommer i unnvågene. Bra. Skulle bare sette deg på parkeringsplassen, sånn, så da får vi bare gjøre det. Tenk om det hadde kommet tog nå, og feia til traktoren med lånt henger og hele smella. Du hadde ikke etterhørt å prate med han, i hvert fall. Nei. Og det flyttet han noen gang. Ja, det hadde jeg gjort. Sett meg i bilen og styrte av gården. Ja. Nei. Ikke syng her nå. Sa ikke sang, ikke. Sa nei, sa jeg. Kevin! Hæ? Denne der Harry-lastebilen er her. Hæ? Harry-lastebilen er her. Hos deg? Ja. Butikken. Den svarte da. Han kommer etter meg, Kevin. Hvor er du en? Nei, jeg er jo hjemme hos meg selv, da. Skulle ikke du komme hit, da? Ja, men jeg må jo komme meg hjem først. Og så kjører jeg i vanlig traktor, vet du, han kjører lastebil. Han har kommet til å ta med alt. Han kjører her. Hvor er det han kom ifra? Nei, jeg vet ikke. Den sto jo hos Nakbar. Å, herregud. Jeg tror jeg slapp unna. Jeg kan ikke si sånne ting til meg. Skrømmer det. Jeg slapp så selv, jeg hadde noen til magen. Det virker som en reise. Det er ingen i hvert. Skal jeg prøve å få så mye fjorten litt her, da? Men nå kan du snart komme bortover. For da... På vei. Der er jeg i veien med han der. Som jeg sa, jeg kom på min egen tid. Jeg har høyde jeg må gi mat til også. Få sette inn den der... ...dyretann på tingene. Jeg er ganske fornøyd. Nå trøk litt mer her, kjenner jeg. Jeg har to bokser med egg som er igjen. Ja. Se... ingen. Nei. Wei, jo, jeg ser deg! Nei. Han rygget på meg, da. Det var veldig vanskelig. Når jeg er alene. Hva? Hvor er jeg som den?
kom i andre bil. Wow! Oh nei! Ikke sant? Nå har han velta traktoren din, Kevin. Den da. Harry! Wow! Nye jondieren. Nei! Jo. Han driver og kjører her. Jeg kommer jo i kundene. Forresten. Kjem du til meg nå? Ja. Ja, han kjører opp ved huset mitt nå. Tror jeg snur jeg. Klart, altså. Jeg må komme med uten maskiner der. Jeg er ikke uten bare driver på rundt. Sånn. Nå. Flat, altså. Hvor er den under? Bæh! Nå sier du ifra hvis at du møter den, og så sier du ifra hvor du har den hen. Ja. Må jeg bare få opp at man kan den, eller så må man skal det. Hvor er tallet hen? Oppi grunnen. Tek plastikken her. Åh! Etter slik det ser ut da, med første augekast, så det en sprekt spil, og så har jeg fått deg en bulk i spikkerinne mitt. Amen. Jeg er på vei. Ja. Han starter på at alt gjorde, så... Wow! Oh, skjer nå. Jeg er bare sklei. Ingen fare enda. Det ser jo ikke, han er ikke høyre her oppe nå, så jeg kan ikke... Du fant den? Ja, jeg fant den! Hva er det som skjer, Akkevin? Jeg kjører skrevet mot deg, og han er bak meg! Mot meg? Ja, mot deg, ja! Ja, nå skal jeg gjøre meg klar. Kjør da! Og når han kommer, å herregud han er rask. Å herregud! Jeg ser det, jeg ser det! Kjør inn! Jeg kjente å bruke... Kevin! Jeg kjente å bruke snøfresen! Ja! Kevin, faste! Kevin! Wei, Kevin! Å herregud! Pass deg, han er fortsatt bak deg. Herregud. Jeg får ikke gjort det, Eva, men vet du, han går så sakte med Jonny. Hjelp! Ja, jeg prøver, men... Nå kjørte han mot sentrum. Herregud. Hvordan går det med deg? Jeg må slappe litt. Jeg må bare fortsette å litt med utstyret. Gikk det bra, eller? Ja. Du slo det ikke når du hoppet der? Nei. Bra. For du bare har blitt vaktmann oppe der, du da? Herregud, altså! Aldri fri å få noen plass. Jeg lurer på, hva er det som skjer med den, og hvorfor, altså nå skal jeg ikke si noe slik, men hvorfor går den etter begge denne gangen der? Ikke henge det opp i sanne ting, ja. Det er verre at den tar opp i det hele tatt. Ja, men jeg må jo henge dem opp i litt i denne ting da, for han endrer jo personlighet for hvor gang han kommer. Åh, da var du, ja! Ja, jeg vet det. Nå skvatt det, for hvis at det der hadde vært han, og den farten der, den traktoren min stod nå. Han. Nå skal jeg fôre det dyret. Ja. Herlig hatt, altså. Hvis du skal oppover her, så stopp og så bare vri over vaskranen av rustikken. Greit. Fort meg inn og ut. Sånn. Spring inn igjen!
kan ikke være mye disse her teken mot noe. Nei, det var det heller ikke. Det var omtrent ingenting. Skal man se her. Dyr. Nei, det var en rumball. Herregud. Rumball? Jeg trodde det var Harry. Skulle ikke du selge alle deg der sisten vi drev på, Kevin? Men jeg sa det lå tre igjen. Bare selv du sa det da. Da kjørte jeg. Å, ja, hvorfor står det en plass her? Jo, jeg brukte den til å løfte opp av traktoren min med, da. Hei, Vin! Så rykker du. Jeg skal ha inn den der, da. Nei. Sånn. Og så skal jeg parke ut traktoren min! Er du trim inn i her? Vent nå da, rotekake! Jeg ser deg, jeg ser deg. Du en roteekspert. Nei, Thor! Ja! Åh, det var Akbar. Sånn. Der. Nei, men i... alle land, sånn. Kvartetånd er den der, da? Han er foran meg. Der! Hva er du driver med, mann? Kjør traktor, da. Ja. Vet du hva det er? Skremme livet av oss, da. Ferda hatt det. Det er bra, det. Og dere, Harry, akkurat vært her. Ja, ja, jeg ser. Se her. Se på jonderen min, se på spilen. I flaten, du er kløna, altså, som klarer å kjøre og speile på traktoren. Og den bølken i stigtrinnet inn på venstre sida på traktoren. Det var jo ikke meg. Det er jo han der bøttekottkåret som kommer. Han kjøler jo inni meg, og han har jo pushet han Kevin. Så han Kevin kom jo hoppet han inn der i sted med lastebil. Ja, ja. Julenissen er nærme han også. Nei, dette her er sant. Bare vent. Du kommer nok snart til for sånn. Garantert. Og det er den lastebilen du har skrudd på. Det er ikke noe. Det er veldig sted. Nesten... Og var oppe veldig fornøyd. Ja, jeg skal vedde på deg at den lastebilen, den kommer du til å snart få inn opp med skade i fronten. For den remmet jonder. Hva skjer da, vet du? Ja, det skal jeg nesten garantere at kommer til å skje. Flate oss, dette her er veldig utrivelige greier. Ja, ja. Fint vær da. Ja, det er fint vær. Er det drittig? Nå skal jeg ta oss og kjøre ned den der klasen jeg lånte. Uff. Få levert alt da, til, som Elisa her når vi kjører silo, slik at jeg i hvert fall er ferdig med det der. Men jeg begynner å se ganske greit på at det kan komme og se på taksmann her snart da. Jeg ser ikke så veldig store problemer i at den personen dukker opp nå. Nei. Kjørte du Unimog opp til gruva, du vel, Kevin? Ja. Da har jeg et veldig fint tips til deg. Hvordan du kan få med deg hjem snøfresen. Ja vel. Fordi at den der 15 står jo fortsatt her med vogna på, så den 15 kan du jo bare ta med deg snøfresen på. Ikke 15. Ja, den kvite jeg kan vise. Jeg skal bare parke den her... Hjullasteren. Sånn. Uæ! Flate! Kom Harry sånn og skøt ut over en tarpun. Så lenge ikke du tror på oss, så kommer jeg til å begynne å kalle deg for det. Flate, altså. Lovende. Nei, nei, nei. Buske! Ja. Uæ! Skal vi se. Du bare reiser du da, Kevin? Ja. Olga skulle lage middag til oss i dag. Olga? Ja, ja. Dæven. Ja? Oppe på restauranten var Kevin. Skal jeg fortelle deg om det? At det har vært en Akbar spesial. Nei, nei. Jo, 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 jo. Bare vent. Nei, nei. Du, ikke kjør så hardt med traktoren min. Du kjører hardt med traktoren din! Nei, nei! Hva du skal hende, Kevin?
Ja. Og du skal opp og hente unimogen din. Ja. Ha! Det er bremsen din der, vet du. Kjøre ut rett foran nasen på traktoren. Det går fælt dette her. Fikk vondt i venstre side av ansiktet. Han slo trynet i vinduet han kjørte meg. Uff, ikke bra. Der har du en traktor til, vet du, Akbar. Hva? Det er TV-er han har i det. Se rett foran deg. Ja, jeg har sagt det til. Skal begynne å kalle den for Harry Barry, frem til han begynner å tro på hus. Ja. Nå kjører jeg bort den snøfresen for deg da, Kevin. Så ble du. Og så er det fellesplassen du skal sette den der 15, eller? Ja, det gjør vi. Hva mener du, Akbar? Ja. Da er det snøfres opp til Kevin, og så er det 15 ned på fellesplass. Og så er det å ete og skrable litt og ta kvelden. Men, vi skal kjøre bort til Kevin, men også se hva som er der. Sånn! Å, herregud, jeg må lære meg dette der og der, at det er aldri lurt å hake med det, Kevin. Du kjører den der hardt, ass. Ja. Må jo kjøre. Ja, men kom ikke så sakte enn akvarellen, da. Hysj med deg! Ja, da har vi gjort klart med, så nå er det jo bare for takstfolk å komme og se. Det er topp. Ja, ja. Skal du gå inn der, du? Ja, det er hovedgangen der, da. Åja, du skal ikke gå inn bak her lenger. Ja, men det er greit, det. Yes, men da får vi se. Hæ? Flott deg! Flott med deg! Der, det går an til å stå jo framfor meg i kua, vet du. Men da har vi fått gjort klart med til taksmannen. Forhåpentligvis så reiser vi over og ser på nyplassen i morgen, mens taksen blir tatt, slik at det er for gjort det der skal ut, at vi stikker nasen vår bort i alt. Og så får vi jo da tilbakemelding på hvor mye gården er verdt. Så det blir bra. Ja. Håper det blir som det blir rike folk. Det ordner seg nok. Også i hvert fall at plassen vi skal reise til og ser så bra ut som den ser ut på bildet. Ja, ja. Yes da. Nei, men da tror jeg sier det flere, ja, at Kevin og Nakbar kan takke for seg først. Ha det bra. Yes, frem til neste gang. Sier takk for i dag. Og så se oss med dere. Ha det bra. Ha det bra.